Hallo jenter, da er jeg er på så stranda, Cantrida, og så har jeg lufta Hitra. Har jeg gjort. På morgenen så kjørte jeg Marina til jobben, og så har jeg vært på et sted som heter Costrena. Der har jeg flere venner som bor. Blant annet Horvaya, han spiller jeg Scrabble med, og så har jeg en venn som heter Domagoj. Han har vært på en del turer sammen med, sånn sørover. Som dere ser da, så regner det. Det er litt sånn vestlandsvær, kan du si. Det er ved kysten da, så det blir jo veldig sånn vekslende, får vi si. Men det går veldig fort over. Så nå er det et par dager med regn, og så til uka da, så er det vel spolt pent igjen. Veldig sånn typisk tilfelle. De parkerer sånn helt, sperrer veien. Det er normalt å parkere sånn. Så her kommer jeg da opp til det området som heter, ja, den stranda her nede, det er jo den jeg har vært på da, og tatt bilder av veldig mange ganger. Det er litt sånn storstua, kan du si. Det er dit alle drar da. Så blir det sånn Bæreia-aktig. Det er alle unga bader, og så er det på sommeren så er det servering da med mat, og så kaffe, og så kan du si det er en sånn mellomting mellom gatekjøkken og pub der nede. Nå kommer vi opp da, og jo lenger opp i åsen til venstre jeg kjører nå, så kommer vi da opp til Samet, og det er jo der jeg har bodd da, sammen med Marina. Nå har vi riktig nok bestemt oss da for å flytte fra hverandre. Og det var veldig, veldig udramatisk. Det var ikke noe kjefting eller skriking liksom. Vi var enige om at det er jo ikke så mye mer å si om det. Det er normalt at man prøver å finne ut da hva man vil, og hvis det stemmer sånn noenlunde overens med hva den andre vil, så er det jo liv laga. Men som sagt da, så er det jo ikke alltid at det matcher. Men det skal du jo heller ikke gjøre. Dere har jo opplevd skilsmisse. Det er halvparten av de som gifter seg, de skiller seg, og det er normalt. Det som ikke er normalt, det er jo når det skjærer seg fullstendig og blir en sånn kamp nærmest på liv og død, når et forhold bryter sammen. Det er jo det som er, skal ikke si. I Norge så er vel det blitt veldig normalt da, at tidligere ektefeller nærmest dreper hverandre liksom. Det er sånn. Så det er ikke noe uvanlig. Det er jo, jeg husker ikke tallet nå, men det var mange var da. Mange, mange titusener av barn da, som opplever eksakt det samme som dere, at dere mister av fullt og helt kontakten med pappa.
det er det kalles foreldrefremmedgjøring. Og det er drøyt. Det er skadelig. Men i Norge så tror man at det er jeg vet ikke hva man tror, ja. Jeg klarer ikke å sette meg inn I det. Jeg klarer ikke å forstå at noen kan sitte og se på sånne tall og relativisere de vekk. Det klarer jeg faktisk ikke å forstå. Særlig da ikke når vi da har sånne forskningsresultater som Eivind Melands forskning som peker på at de barna som har beholder kontakten med pappa da, de klarer seg bedre. Psykisk, fysisk, sosialt, skolemessig, økonomisk, på alle plan. Og du kan jo snu det rundt da, altså hvis det mange titusener av barn I Norge som altså da må jo det bety at norske menn da blant de aller verste I hele verden til å være pappa. Det jo ikke rimelig. Her kommer vi til ZTC, som et sånt storsenter. Jeg ikke så veldig ofte på det. Det minner meg litt om Strømmen storsenter. Så det stort sett henne som Maurits og dameklær og sko og enda mer dameklær. Og så det litt mer sko, og så det en sportsforretning. Men det noe her det da. Til venstre for meg nå så kommer vi jeg ikke helt sånn 100% på lokalgeografien, men jeg tror at vi beveger oss nå ned mot Melaka. Til venstre for meg her sånn så ligger jo da Nobilist. Det lokalavisa for byen. Kan jo tenke på det som Østlendingen, kanskje. Og så har vi havna ned til høyre. Det var en veldig sånn industrihavn. Det var... Da tok vi en gule. Det gikk. Her Nobilist til venstre. Og så ligger havna til høyre. Og det var en... Tidlig på 1900-tallet så var det vel den tredje største havna I Europa, tror jeg. Og det litt av grunnen til at Rijeka har den kulturen og historikken, eller kulturen det har da. At det et litt mer dynamisk... Her Melaka, til venstre her. Det et litt mer dynamisk miljø. Litt mer åpent, kosmopolitisk vel et uttrykk man bruker om sånt. Og det jo grunnen til at jeg liker meg så godt I Rijeka. Fordi det du får på en måte følelsen av at du I en småby, nesten uansett hvor du Men så jo byen ganske stor. Så det litt sånn... Man får ikke følelsen av å være I en metropol. Men du har alle... Altså, du har alle de tingene som man forventer å finne I en by, da. Men det rart med det. Nå jeg på tur til Kostrena. Jeg skal kjøre dit nå, så får dere følge med meg hele veien. Det jo et godt stykke, men... Shit, ja. Her jernbanestasjon. Først posten, og så jernbanen, tror jeg. Dette posten. Jo, det jeg skulle si, det var at... Jo, altså
nå har jeg bodd her nede I 3 år. Og det litt snålt, ass. For at det man gjør, da, det veldig ofte å reise ut I naturen, dra på en fjelltur. Og du I byen, så det litt sånn som jeg kommer til å gjøre nå. Så reiser jeg et eller annet sted, og så slår jeg meg ned, slipper ut hit da, og så tar jeg en kopp kaffe. Det jeg prøver å si at det ikke så naturlig for meg å drive og reke rundt på kino og teater og sånne ting. Fordi det så fantastisk fint å være ute. Så selv om byen har det tilbudet også, da, så det... Ja, jeg har vært på en kunstutstilling mens jeg har vært her. Så jeg må inn I den filmen. Mesteparten av tida, den går jo med til å være ute I naturen. For det fantastisk flott natur når du... Når du bare tar deg så vidt utenfor bysenteret, og står denne bussen og køler. Så det full kø bak meg, så jeg vil ikke bytte fil. Så nå kan jeg vel bytte fil, tror jeg. Ja, nå har jeg kjøpt. Aha. Ok. Her liksom Ville Vesten ned igjennom, for her havna til høyre, og så er det fotgjengeroverganger med og uten trafikklys. Og da særlig den der som rett foran meg borti her, den litt skummel. For der ikke en trafikklys, og så forventer du nærmest at det skal være det. Og bare hopper du ut I veien. Her kommer vi til havna. Den var full av sånne russiske oligark-sånne kjempesvære yachter. Nå har jo de blitt litt redusert. Men det fortsatt igjen 3-4-5 stykker av det. De aller største, feiteste greiene har jo forsvunnet. Så til venstre for meg nå, så sånn hoved, så det sentrum av byen. Og der går den der hovedgata, som sånn blitt jobben til gågata. Corso heter den. Og jeg bodde jo... Så hvis vi hadde hoppet ut av bilen her, og så bare gått venstre, rett venstre, så hadde vi vært hjemme der jeg bodde før. På, 800 meter. Så jeg bodde mye mer sentralt da, enn det jeg gjør nå. Så driver jeg og titter da, på leiligheter rundt omkring. Prøver å finne ut hva det som best for oss. Og da det jo hovedsakelig, så dreier det jo sånn Ytra, da. At jeg må finne et sted som er egnet for hund. Og økonomisk sett da, så det jo... Jeg tenkte jo litt I den retningen at jeg kanskje skulle ha såpass plass at jeg kunne invitere folk fra Norge da, til å bo hos meg, men hvor ofte kommer det til å skje da? Så og hvis de kommer så jo altså hvis for eksempel dere skulle komme så klart at da vil vi jo finne en løsning for det. Men alle disse her andre tante Aud og sånn de ville jo selvfølgelig ha leid seg en liten leilighet på Airbnb eller noe sånt nå. Så det ikke... Så jeg tenkte... Ja,
Hvis det er bare en mann og en hund, så hvorfor ikke? Da kan jeg jo prøve å få noe som er billig, da. Så kan jeg i hvert fall legge meg opp litt grann penger i stedet for å betale det i leie. For nå er jeg jo i... Jeg vil jo være i en veldig anstrengt økonomisk situasjon helt til dere er myndige. Og det grunnen til det, det er jo at jeg må betale til mamma, så må jeg betale 9180 kroner i måneden. Men fordi mamma er i en så kaotisk økonomi som det hun klarte å rote det til, så forsvinner jo de pengene videre da, til hennes kreditorer, så alle de pengene jeg brukte på trampoliner og akvarium og sykler og ferietur til Italia og sånne ting, det har jo hun da bare tatt ut av mine lommer og gitt videre til Kredinor. Det er så dumt at jeg har vanskeligheter for å fatte det også. Det er mye med Norge jeg har vanskeligheter for å forstå. Men så er jeg veldig glad for at jeg ikke bor i Norge, da. Det må jeg si. Jeg har ikke noe... Jeg har ikke noe... Altså, jeg føler ikke at jeg skylder det samfunnet noen ting. Fordi jeg gjorde det jeg skulle gjøre, og jeg hadde full fast jobb, og jeg holdt meg innenfor lovverket, og jeg betalte skatten min, og jeg gjorde mine plikter, og jeg var jo i forsvaret, og så var jeg i HV, og når du da blir behandlet som en sånn... Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg. Du blir behandlet som en sånn rabisbefengt hund. Altså, da er det ett av to, vet du. Da er det sånn, enten så er det jo bare å legge inn årene helt og fullt, eller så blir det jo da å prøve å starte på nytt, da, et annet sted, for det går jo ikke an. Altså, den bryter deg helt ned. Det blir som den der perioden da bestemor og bestefar gikk til min fastlege, og så... påstod at jeg var psykotisk med brandforestillinger og ute av stand til å ta vare på dere unga. Og da måtte jeg sitte der da, og prøve å overbevise barnevernet om at det går helt greit, at dette er bare løgner, og at bestemor og bestefar er kav gærne. Men det gikk jo ikke. Det gikk nesten da. Nesten. Nesten gikk det. Men, og som jeg har sagt, ja, her ligger et verft. Her ligger et verft nedi. Og når vi kommer, skal vi se. Nei, det er på andre siden av høvene. Det blir jo etterpå. Jo, altså, og det har jeg jo sagt før da, men det er jo ikke... Altså, det er jo like sant nå, og det... Altså, hvis jeg skulle ha bodd på Kongsvinger, og så ikke hatt kontakt med dere i det hele tatt, og så vært utstøtt av lokalsamfunnet, for det var jo det jeg var. Folk slutta å hilse på meg på Coop-en og sånne ting. De eneste folka som på en måte behandlet meg som normalt menneske, det var Odd Nabben og altså faren til Anne Mathilde og kona. Nå har jeg glemt hva hun heter. Det var flaut. Men forrige gang så hadde jeg glemt hva Odd het. Så forrige gang jeg nevnte det. Men de er vel de
folka som jeg husker å ha satt mest pris på da. Det vil jeg jo si. Ellers så jo Kongsvinger pillerottent. Og det jo bare å komme seg ut. Det er bare å komme seg så langt vekk som overhovedet mulig. For det virkelig et ordentlig sånn innavla lite møkka sted, altså. Sånn, jeg håper at dere kommer hit. For Guds skyld, gjør det. Altså, det sånn, hvis du tar med deg studielån og sånn, stipend, da. Og så lærer du deg å leve som en kroat her nede. Ja, da kan du jo sitte igjen med penger, da. Ganske mye av dem også, hvis du vil spare. Og da kan du jo starte livet på et helt annet utgangspunkt. For eksempel, komme hit og ta tannlegeutdanning. Det ville vært gull. For det tannleger, vet du. Det er det. Altså, når folk har vondt i tenna, nå vi på plådene. Jeg skal kjøre bilen. Vi ser. Så ikke vise dere. Altså, her er. Altså, rett frem her. Nå det dårlig vær. Men her det en fantastisk utsikt. Det rett i havet. Og så ser vi de øyene og horisonten der fremme. Og så det en sånn, dette her, det en... Den kroatiske varianten av Coop Extra, kan du se. Så det er det samme som Coop Extra. Men, så hvis du ser foran her da, så sitter en kæll. Her sitter en gubbe. Her, foran her, det veldig greit å ha med seg hund. Og så kan du bestille kaffe. Og så kan du sette deg ned og skrive da, sånn som jeg gjør. For jeg skriver bok om dette her. Til dere. Det jo derfor jeg gjør det. Ok. Da skal jeg parkere, og så skal jeg ta med meg hit da ut. Og så skal jeg bestille meg en kaffe, og så skal jeg se gjennom denne videoen. Jeg gjør som regel det, før jeg legger det ut. Sånn at det i hvert fall ikke noe sånn veldig depressivt og veldig sånn trist. Ok. Hvis dere går på YouTube-kanalen min, så vil dere finne e-postadressen min, dere vil finne telefonnummeret mitt, dere vil kunne ta kontakt med meg på aller enkleste vis. Det ingen grunn til å la det være. Jeg her. Og en ting til jeg glemte å si. Jeg sluttet å drikke. Det nå på lørdagen, så det 2 uker. Og det var mye enklere enn det jeg trodde det skulle bli. Jeg var veldig... Jo da. Jeg drakk såpass mye at i hvert fall i norsk målestokk, så ville jeg jo si det at det liksom begynte å ligne på alkoholisme, men... Men når du bare kan slutte med det uten at det noe problem, så det vel ikke alkoholisme, da? Det fordrer jo at du avhengig, det ikke da? Jeg ikke avhengig. Nok en suksess. Jeg tenkte, ja, nå begynner dette å bli veldig langt, men ok. Det som kunsten med tilværelsen i all hovedsak, det å finne ut hva som den største suksess du kan gjøre selv, som kun avhenger av deg. Og så gjør du det. For det vi har rundt oss, så har vi sånne selvforsterkende spiraler som både går opp mot noe som bra, og som går ned i helvete. Og for meg så var det, hvis jeg fortsatte å drikke, så ville det selvfølgelig ha
vært en selvforsterkende negativ spiral som ender I helvete. Men det gjør ikke vondt lenger. Altså, det gjør jo selvfølgelig vondt å tenke på dere, men det ikke sånn at jeg blir helt knust av det. Og derfor så blir det mulig for meg da, å reise meg opp igjen og komme I bedre form. Ja, jeg har mistet... Gått inn 4 høl da, på beltet mitt, og... Ja. Ting I hvert fall greit nok, vil jeg si, for meg. Og så håper jeg at det bra for dere, og så håper jeg at vi kommer I kontakt. Jo før, jo bedre. Oi, oi, oi. Da var det en som bytte av parkeringsplass, og da bytte jeg også. Fordi den plassen bedre. Da kan jeg bare stå her og så se bilen og sånn. Ok. Ja, jeg legger det på YouTube, og så legger jeg det på Facebook. Jeg vet ikke, kanskje Odd ser det. Kanskje Odd treffer deg, Sofie. Kanskje han... Kanskje han kan hilse fra pappa. Jeg vet ikke. Det går bra til slutt. Ha det.